Det er så utrolig mange flotte minner. Reksen, Svarten. Alle disse store derby-kriterieløpene. Det er så mange gode minner å ta, men jeg synes jo at Steinlagers trippel i 2005 med Copenhagen Cup, Elitloppet og Oslo Grand Prix, det henger veldig høyt, og jeg var heldig å få se en live 2 av 3 løp. Og han var norsk eid og norsk trent og norsk husk, og det gjorde liksom ramma rundt det veldig spesielt. Det første løpet jeg fikk lov til å vinne som stallgutt, det husker jeg godt enda, så det var kjempestort. Du har jo alltid drømt om å få lov til å kjøre fine hester, og vi fikk jo veldig bra sjanser av Karsten Buer, og når du vant da det første løpet som 18-åring, så sitter det i nakken enda. Jeg vant det som het Skandinavisk Grand Prix, som nå heter Ulf Thoresen, med en egentrent hest som het Interno H. Da hadde jeg jo bare vært drivet som trener i 1 eller 2 år, så det var liksom helt i begynnelsen av karrieren min. Da var hele tråkka her på publikum sin, det var smikkfullt med folk. Og det å vinne den gangen, det var ikke så mange, ofte masse norske som vant Skandinavisk Grand Prix. Det var en utrolig stor opplevelse. For jeg var ganske ung tenåring, så var jeg på Solvalla. Og når Rex Ronny da gikk av sted og vant det i 86, det var nok en opplevelse fordi at du var med, sammen med så mange. Du fikk stå der i det fellesskapet og se Norges travsport slå gjennom på verdensnivå. Og synge seierne vår. Og ja, vi elsker alt dette her. Det var nok kanskje et definerende øyeblikk, ja. De to veldig spesielle V75-pottene, da. Det var en av de første gangene jeg var på Leangen, og så kom inn i det der til Gøran Sørloth i TV-studio hos dere, og så etter 4 løp så var jeg halve var bongene mine, for det var jo den vanskeligste V75-rekka som noen gang har vært. Det var helt umulig å løse. Stod jeg med 3 hester i siste, så vant Ulfrik til slutt, det er klart. Og den har jo vist direkte på TV mange ganger også. Det er min livsopplevelse, sier jeg jo da. Du jobbet jo bare på Akers Avisa og hadde kanskje noen knapp noen par tusen kroner i måneden å leve av. Det var vel 11,9 millioner, ja, til sammen, ja. Selv om det var ikke selvfølgelig veldig mange som var med på den gevinsten. Det var jo et andelslag, men vi fikk jo bygd oss litt hus der og i Nittedal og litt sånn, da. Og reist videre på trav, som vi gjorde. Så gikk det 2 år til igjen før jeg fikk en ny pott, da. På Momarken direkte der, da. Moforstørret Mortfotor, da. Jeg kan ikke tro det er et aksje! Jeg vet ikke! Grøstad vet ikke, men det gjør jeg. Målfoto viser at 3 Spangbest og Thor Wollebekk er først. Ja! For andre gang jeg klarte at det var Spangbest! 13 centimeter på 3 løp var det. Når McLobel vinner både kval og finale, og Lugaida kommer ut i banen gråtende. Og Campbell tar rundt den og trøster den. Det øyeblikket der, det bygde seg opp til noe. Så jeg tenkte som så, den amerikanske nasjonalsangen kommer. Og flagget skal heises på indre banen. Så jeg forlot mine kollegaer, gikk rundt hekken og på baksiden av samarbeidsplassen. Og ventet bare på at de siste toner, det siste slaget på Stars and Stripes Forever, og så går Campbell opp. Som han aldri før har gjort, hverken før eller siden. Aldri gjort det før. Det øyeblikket, det var magisk. Gjelsøfaks var jo den store kalvbrotshesten her i Norden for noen år siden. Så slo jeg han i en landskamp oppe i Østersund. Det gjorde jeg med Bokleel. Jeg satt vel litt innvendig til å begynne med, og så kom jeg ut et spor på siste langsida, og så Persson kjørte jo og trodde jo ikke det var noen konkurranse. Skjønte jeg det tidlig på oppløpet at det her var det muligheter, og midt i oppløpet så skjønte jeg det at det her tar vi inn. Jeg skjønte nesten ikke at det var sant før jeg liksom passerte målet den gangen og slå den hesten. Det trodde jeg var umulig, så
Men vi greide det i en landskamp oppe i Østersund.